veldig spesielt og utrolig godt å se alle barn som har det gøy og som en del av et community. Så var alle med. Det var ikke noe at guttene skulle drive med sport og spill, mens jentene skulle drive med kunst og håndverk. Det var alle var med på alt som skjedde og det var et ekstremt samhold også I hele communityen da, som vi var og besøkte. Det å lære å ha det gøy mens du gjør noe, da føler jeg at det engasjerer deg mer. Veldig, veldig spennende og givende å være her.